Ja, velkommen til Team Insane Racing Garasjen. Her har vi holdt på I hele vinter og skrudd bil. Vi har plukket den helt ned, så å si. Motoren sto igjen, ellers var alt alt. Så vi skiftet til 2,5-tom e-shox nå, I stedet for 2-tom som vi kjørte på tidligere. Og hvis du ser her, så det vi har gjort da, vi har skjært opp her. Vi skal prøve på å få litt mer innfjæring I år, så vi har faktisk senket bilen 5 cm på det. Måten vi senket den på da, at vi satt på 10-tom e-shox I stedet for 12-tom. Og da må den ha litt mer plass å fjære på, så vi har også skjært bakom her, som du ser. Og så, hvis du kommer hit nå, så ser du tidligere så var linkene foran, de var festet her og der. Og nå har vi lagt dem på utsida og laget nye fester. Og det for at vi skal få bedre plass til å kunne fjære mer sammen enn tidligere. Så vi bandasjerte opp headersen. Og det trengtes. De store sandspruten hele tiden, så de var ganske fillet etter hvert. Så kan vi legge merke til fargen. Det jo blitt metallic I år da. Det var jo egentlig originalt. Så nå tilbake til metallic, det synes jeg litt fresher. Så hvis du kommer og kikker på automaten nå, så ser du den inne der. Huset på automaten et Johnny Winterhus, for det 600 ganger så sterkt som det vi hadde tidligere. Og det gikk jo sånn hele tiden. Så vi har vært ute med automaten nå, og så har vi hele overhalt den. Til at det var noe gærent, men vi gjorde det likevel. Og transferkassen den har vi troet på, så den har vi bare tatt ut, og så skjedd. Den ser grei ut. Hvis du begynner videre bak her nå. Så har vi forandret vinklene på stagene her. Tidligere så gikk de 10 cm lenger opp. Så vi har faktisk vært bort på bilen til en Roar her nå, og så kopiert avstand mellom den bolten der og den bolten der. For vi har jo hatt litt tendens til at vi har gått litt for mye bakover, så vi skal se om vi får en liten stopp på det da. Bak så har vi også senket bilen 5 cm. Vi har gjort på sånn måten. Litt kortere demper da. Og så I tillegg da, for å få plass. For det røret her nå, det går helt oppi her faktisk. Og nå har vi kortet potta. Potta gikk jo egentlig hit. Så potta halvparten så lang. Og så går røret her nå med 1 cm klaring opp dit og 3 mm klaring opp til røret. Så det filmer på undersiden her nå. Så ser du radiatoren med byttet registret på den da. Og det for at radiatoren når den ligger som ser her, så blir den sandblåst. Det vi skal prøve på å gjøre nå, vi skal lage et dekse som går ned her og så bortover, dekker halve radiatoren. For å hindre at det kommer stein og slår opp I både radiatoren og vifta. Nå det 2 måneder igjen til sesongstart, og sesongstarten I Sverige. Totalt I år skal vi vel kjøre 4 helger med Norges Cup og 1 helg med Nes Cup. Det blir utrolig artig å komme I gang igjen, og spesielt I år kanskje. For nå har vi fått litt trening ved å kjenne biler. Teamet ordentlig varme trøya. Bilen senket det kraftigere dempera. Så vi har skikkelig trua I år. Vi har skrudd så mye og vi har kjørt såpass mye at nå I år så skal vi ta den igjen faktisk.